vi skal over til sporten, og igjen er det sorg i Idretts-Norge. Det er det, for Stabæk-spilleren Tor Marius Gromstad er død. 22-åringen har vært savnet siden lørdag morgen. I dag ble han funnet død i Oslo sentrum. I dag kom beskjeden alle fryktet. Det er med sorg vi har mottatt budskapet om at Tor Marius er død. Våre varmeste tanker går til hans familie. Tor Marius Gromstad ble bare 22 år. Lørdag ble han meldt savnet av familien. I dag ble han funnet død i Oslo. Politiet mistenker ikke at det ligger noe kriminelt bak. Gutten fra Arendal spilte i Stabæk i 5 år. Spillere og tidligere lagkamerater samlet seg på Nadderud for å sørge sammen. Og nå er det viktig at vi er sammen, at vi tar vare på hverandre. Og på vegne av Stabæk ønsker jeg å takke alle som har bidratt til leteaksjonen, og som støtter oss og viser omsorg i en vanskelig tid. Mange ville minnes Gromstad og vise han den siste ære. I kveld blir det minnestund i Jar kirke. Ja, og kampen mellom Vålerenga og Stabæk 16. mai er utsatt på grunn av dødsfallet.